Jeg setter meg litt frem på mitt, Thomas. Jeg må fortsatt ha på beltet. Må alltid ha på beltet. Du må fortsatt ha på beltet. Det veldig viktig å ha på beltet. Velkommen til en bil. I en bil? En bil. Vi på vei til La Point. Det 8 timer biltur, så jeg tenkte at jeg skulle prøve å få med gutta på en ganske morsom video. Men jeg har hvertfall bedt dere jenter om å stille spørsmål til gutter om egentlig alt det dere lurer på. Så jeg har screenshotet jævlig mange spørsmål, og så... jeg vil bare si før vi starter at det finnes ikke noe fasitsvar. Disse guttene her, altså det subjektive meninger som vil si det at det, hvis de mener at spisse pupper rart, så betyr ikke det at alle andre synes spisse pupper rart, for eksempel. Vi snakker ikke på vegne av hele mannlig rasen her nå. Nei, det er bare Thomas og Harald. Liten disclaimer. Første spørsmål har kroppen noe å si for dere? Ja. Ja, det har det jo. Jeg har ikke en sånn må det være for at det skal være riktig. Fra år til år så kan det til og med forandre seg. Nå, ikke sant, liker plutselig Harald litt curves. Først og fremst for å se på lykkene, ikke sant? Ja, men jeg synes det bare er viktig at man viser litt at man tar vare på seg selv. Ja. Det at du viser at du har nok respekt for kroppen din, at du ikke lar deg selv bare forfalle helt. Mm. Det akkurat det Thomas sier nå. Jeg driter hvor mye tid du bruker på gymmen, men bare vær fysisk aktiv og ta vare på deg selv, liksom. Det ganske vanlig at man liker at man blir tent på folk som bryr seg om seg selv. Mm. Jeg har jo vært i forhold med en gutt som har bare sittet inne og dritig og stelt seg hvis de skal på fest, liksom, og sånne ting. Da var du ikke så tent. Oi, apropos. Er det egentlig så usjarmerende at jenter bruker sminke som mange gutter skal ha det til? Det er jo mange som mener at naturlig skjønnhet er det beste. Altså hvis du tenker på sånn, hvordan make-up-artister og sånn ser på det, liksom sminke en type kunst. Så det å være fint sminket kan være veldig pent det, men usminket er jo også bare... Det bare to forskjellige looks. Jeg helt enig, altså det skjønnhet med begge, men det jo ikke sant. Jeg kan synes at sminke dritfint, altså gud, jeg bruker sminke selv. Foretrykker du mye, foretrykker du lite, det vel mer det da. Ja. Jeg for eksempel, Drag Race er jo ikke, det ikke min sminkestil. men jeg også får jo altså, kommentarer fra gutter på 14 år som tror de har en innflytelse på mitt liv, som sier at jeg synes du bruker litt mer sminke, og så tenker jeg, ok, men da skal jeg slutte. Fordi Andreas på 14 sier, Nelly, nå det litt mye. Ja. Hvorfor nesten alle ute etter et ligg? Fordi det jævlig digg. Det digg da. Det ikke noe hemmelighet det. Det bare gutter innrømmer det mye mer. Jeg så glad. Altså når en jente bare løper ut og skaffer seg menn, jeg fucking står og jubler bak deg. Jeg elsker det. Var det sånn hint til meg? Ja, det der du veldig god. Det derfor jeg jubler så mye. Hva det verste med å være gutt? Prostata kreft. Jeg hadde tenkt hvis jeg hadde vært gutt, så hadde det vært verst at man kan ikke være kåt uten at alle vet det. Det veldig kjipt å være på badeland med Rashim og så... Jeg husker at før, når jeg var yngre, som puberteten, så synes jeg det verste med å være gutt var at det var vanskelig å oppføre seg. Hva for meg da, liksom kontrollere seg, liksom, for at du var kåt og du var en gris og en dårlig person hele tiden. Ja. I hvert fall det min erfaring. Men det her går jo over, og du blir voksen, sånn som Thomas nå da. Og du begynner å finne... Da man yngre så er det veldig sånn her at den der guttastemningen er veldig sånn hard. Ja. Ingen av dem er det. Nei. Men alle skal leke det fordi de går liksom i en sånn gruppe på 4-5 stykker da. De skal være beinhare og de skal ikke si hei til jenter. Jenter skal ha dem oppmerksomhet. Ja. Jeg husker dette er veldig godt fra jeg var. Og konseptet er at du skal ikke være sårbar. Ja. Du skal ikke la deg påvirke av noe. Hva tror dere er vondest? Å føde eller å bli sparket av ballene? Du kan si en ting på det. Ingen gutter blir sparket i ballen frivillig. Nei, det er et veldig... Men mange jenter går og sier, vet du hva, nå tror jeg vi er klar for et nytt barn. Som er greia, er at du blir sparket i ballene, det gjør vondt i et kvarter kanskje. Ja. Og føde kan du gjøre i mange timer, så over lengre perioder så er det mer slitsomt og vondt. Men vi får ikke noen drugs da, når vi blir sparket i ballene. Nei. Vi må bare gå det av. Men det gjør fortsatt vondt å føde selv om du får drugs. Nei, altså, jeg står ikke her, da kommer jeg aldri til å få meg ligge igjen. Hvis jeg sitter her og sier at det verre å bli sparket i ballene. Men vi kaster opp ukontrollert hvis du får deg en seien i pungen. Ja. Jenter revner fitta. Ja, nei, det verre for dere jenter. Ja, det er det, ja. Det mange som lurer på om pikken flyter eller synker i vann. Flyter den ikke da?
flyter den? Min konstant hard, så det vanskelig for meg å si. Spørs hvor stor den Ja, den veier litt. Den veier litt, ja, så den må jo, ja. Ja, mest turn off og turn on med jenter. Hvis jenter kommer med krav på høyde, eller hobby, eller et eller annet sånne ting, det no-go med en gang. Det kan jeg skjønne. Men sånn utseendemessig da, eller personlighetsmessig, hva som turn off? Hvis du har liksom sånn 5000 selfies og blir aldri fornøyd med hvordan de blir, og du super opptatt av utseendet ditt, litt sånn Paris Hotel Barbies, det ikke, det i hvert fall ikke min stil. Jeg liker jo så mye forskjellig. Det kan være en jente som liksom ikke bruker sminke, som bare ser ut som fucking Therese Johaug kommer rett ut fra landet, liksom. Ja. Og hjertet mitt kan være dett i bakken, liksom. Ja. Eller det kan være en liksom stå på plateau der og airbrushed og... Ja. Men du jo veldig opptatt av, du synes det turn on når jenter selvstendig. Veldig. Og skaper sitt eget liv. Det ekstremt. Ja, det jeg også enig. Der jeg snudd, for før så var det sånn broken og trenger liksom meg. Ja. Var sexy før, men nå det sånn, nå trenger jeg en som bare... Jeg så en sånn post på Instagram hvor liksom sånn, det var noen som sa det at bare sånn, jeg vil ikke at første prioriteten din skal være meg, det skal være deg selv på en måte. Det er veldig viktig. Faen, det bra sagt. Føler dere egentlig på kroppspress? Ja. Jeg jo sånn, det min upopulære mening da, at jeg mener kroppspress noe du skaper selv. Jeg trener jo veldig mye av dette her, men det fordi på en måte, jeg har lyst til å være så komfortabel at jeg føler at jeg kan få hvem jeg vil ha, da. Det handler jo om at, ja, du vil trives i egen kropp, men du gjør det jo også fordi at, som du sier, at du kan få hvem du vil. Ja. Men da det jo et slags kroppspress. Ja, for det sånn, det jo ikke sånn at, jeg har jo hatt dårlig kropp og bra kropp og dårlig kropp og bra kropp. Mm. Altså, det ikke sånn at jeg unngår å drikke eller gjøre noen sånne her ting. Men for det første så liker jeg å trene. Mm. Men jeg lyver jo ikke at når jeg trener og i tillegg spiser sunt, så det for at jeg skal få et visst utbytte av... Jeg skal få et resultat, jeg skal få en kroppsvekt, ikke sant? Men det i hvert fall det jeg liker. Er det sant at når tissen blir kald, så krymper den? Ja. Når gutter kaller deg bro, har de friendzonet deg da? Det et jævlig godt spørsmål, men ja, jeg tror faktisk at hvis jeg hadde kalt en jente bro, altså jeg spytte jo 600 ord i minuttet, jeg kunne helt sikkert sagt ut av det betydde. Hvis jeg hadde kalt en jente bro, så tror jeg da det hadde vært dama til en kompis da, for eksempel. Bare sånn for å gjøre det veldig klart at hei, jeg så jævlig lite interessert at dette her noe annet, liksom. Hvis vi begynner å snakke om en date vi har vært på nylig, da du friendzone. Ja, da Bryr gutter seg om hvordan underetasjen ser ut? Det jo så mange gutter som har den her, de tror at fitta ser ut som på porno. At det så flatt der, helt platt på en måte. Det så stor. Ja, det mye mer sannsynlig at du finner en jente som har sånn tiss, enn at kjønnsleppene har forskjellige lengder, for eksempel. Jo. Hvorfor utseende på det så viktig? Det skjønner jeg ikke. Det ikke det du skal sitte og stirre på hele tiden. Nei, det jo ikke det. Jeg ville aldri snudd i døra av en vagina. Jeg jo like hyggelig og like snill uansett, for like varm og koselig. Don't be ashamed of your vaginas. Hva legger dere først merke til på en jente? Tryne, uten sidestykke. Ja, men sånn, hva er tryne? Sånn smil, øyne... Ja, sånn naturlig smil. Ja. Naturlig stråling. Det liksom bare et eller annet du har som viser at du bare er sånn, fornøyd. Ja, det det. En liten detalj, en liten x-faktor, et eller annet. Sånn, du ser liksom de rynkene mellom øynene når du smiler og sånt. Ja, litt freiner der. Hva ser egentlig gutter etter i en jente? Det veldig forskjellig, da. Det veldig varierende. Ja, men er det... Ja, men tenker sånn forhold... Men det forandrer seg også opp gjennom årene. Fordi på starten så tror jeg det veldig mye på utseende og fysisk. Ja. Og så etter hvert så handler det mer om, på en måte... Personlighet og... Ja, altså hvem det du skal liksom komme hjem til hver kveld og sånt? Ja. Jeg husker det så godt. Jeg typen som lyst til å snakke med foreldrene mine. Jeg bare sånn 15 oppover bare. Personlighet har ingenting å si. Utseende alt. Og så går det 4-5 år, og så tenker jeg bare, hva i helvete? Ja, sånn utseende, det forsvinner, det den hovedinteressen her forsvinner etter sånn 3 måneder. Mm. Og så kommer liksom hverdagen inn, og så det liksom sånn... Ja. Det ikke det så farlig lenger. Nei. Hvorfor sender noen gutter dick pics? Har dere sendt dick pics før? Vet du hva? Der har jeg nødt til å... Det altså veldig nysgjerrig på. Ja, det her har vært en brennende sak for meg lenge. Ja. Jeg skjønner ikke hvorfor folk gjør det. I hvert fall ikke uoppfordret. Det som arresterer meg hvis jeg tar feil, men jeg føler jo at de som sender dick pics er det samme som liksom folk som liker å blotte, da. Som synes at det kjempegøy. Noen ganger midt på dagen, så det var en kollega med som bare sånn her, vi stod til lunsj, og så fikk hun en snap. Og jeg bare sånn her, og hun bare, åh! Hvorfor dick pics sånn 12 på dagen? Gutter vet jo at jenter ikke liker å få uoppfordret dick pics. Så jeg skjønner ikke... Derfor skjønner jeg ikke at folk gjør det. Nei! Altså, hvis det noen gutter som hører på, hva faen?
Ødelegger ikke. Ja. Tenker gutter så mye på et crush som det jenter gjør? Det er definitivt. Hvor mye tenker dere på crush da? Jeg blir jo, altså, jeg blir jo helt fortapt. Nei, altså, jeg snakker jo om du puster jo. Altså, de gangene jeg møter en jente eller whatever da, som bare, og det her vet du, for jeg gnager hull i huet på deg. Det ingen som liker noen som sånn super inne på sliten heller da, som nei. Toner litt ned. Nei, ja, det er det. Så, liksom, hvis du viser crushet at du dritforelsket, så blir det bare sånn, ja, da blir man litt sånn stalker. Det nesten synd å si det, men det er et spill, og det men jeg synes det en veldig god følelse bare når du bare de sommerfuglene, det er så deilig. Ja. Det er kjempedeilig, ja. Jeg merker jo det selv at hvis jeg blir tatt av noen, eller hvis jeg får en snap som søt, så det jo ikke noe mer jeg vil enn å fortelle det til venner, og de skal bare, åh, så søt! Ja, ja, de tenker jo bare, åh, Nelly! Ja, det er det jeg vil høre på en måte. Hvis du som en gutt har en jente som du er veldig god venn med, det er mye enklere å snakke om sånne ting med henne enn med andre gutter, merker jeg. Ja, ok. Tenker gutter mer på kroppen til jenter i ungdomstiden enn når de voksne? Kan ikke bli en dritt på kroppen i ungdomstiden. Det siste jeg tenkte på. Det var mål. Det var eneste fokuset. Du skulle bare ha sex på en måte. Ja, hele tiden. Som sagt, altså, er gutter mye mer hormonelle når de er yngre enn når de er voksne. Og når du er yngre, så har du ikke de samme sperrene som det du har når du er voksen. Som vil si at hvis jeg er på date med en fyr, så er ikke det eneste han sier sånn, åh, så jævlig dærlig, åh, fy faen, ræva di, puppe, ikke sant? Jeg gjør det funksjon faen. Du snakker på en helt annen respektabel måte når du er voksen enn når du er barn. Men jeg tror at både gutter og jenter tenker like mye på kropp, men at man på en måte har litt mer noen sperrer når man blir eldre. Da. Er det sånn at du kan sitte på date med Nelly og bare tenke, fy faen, jeg har lyst til å kaste meg over det kjøttet her? Ikke sant? Ja, det tenker jeg. Ja. Men så sier jeg jo ikke det på første date, med mindre jeg drittings. Men hvis jeg hadde vært barn, så kunne jeg lett sagt det på en måte. Og da forblir det med første date, tror jeg. Hvorfor er det så vanskelig å snakke om alvorlige ting og følelser? Det var litt det vi snakket om. Ja. Men det er litt den der mannestereotypiske måten. Det går igjen til det der om at du skal ikke være sårbar. Nei. Og med en gang du åpner av for ting som er vondt, så... Men sånn er det jo for veldig mange mannfolk også etter de har fylt 30, for eksempel. Ja. At det er vanskelig å snakke om følelser, fordi at veldig mange gutter kan synes det er kleint å gjøre det i ungdomstiden. Hvis de har foreldre som ikke er så flinke til å ta det opp med barna, så er de generelt dårlige på å snakke om følelser. Ja. En eksen min var sånn, det var umulig å få ut av han hva han egentlig tenkte, og han satt og lo når han ble ukomfortabel, så det var sånn veldig spesielt. Og det fungerte ikke for meg, for jeg er veldig følelsesperson, elsker å snakke om følelser. Jeg tror når du blir eldre, så er det veldig sånn rart, fordi du får litt dårlig samvittighet hvis du føler deg litt nede. Fordi liksom all tid på at du ikke skal være... Ja, hvertfall hvis du sitter og føler at jeg burde ha det bra nå, ja, ikke sant? Og så snakke om det på den måten blir veldig vanskelig. Altså, det skal mye til å gå over til kompisen og si, jeg vet ikke hvorfor jeg har det ikke så bra nå. Jeg tror veldig mye henger etter til middelalderen, at damene skal være så feminine, lage mat og snakke om følelser, mens guttene skal være hardbarka ute og jobbe. Og jeg tror faktisk at mye av det der greiene der henger igjen den dag i dag. At det er stereotypisk for gutter, at de ikke skal gråte og være tøffe og sterke og jobbe masse, mens damene skal få lov til å gråte så mye de vil og være så følsomme og ha mensen og ha PMS og alt det grønne. Jeg synes at det er litt teit. Det er derfor jeg elsker alle de kampanjene som kommer ut nå om at liksom, det skal være greit for gutter å vise følelser. Ja. Jeg synes de er så utrolig fine. Ja, men for dere gutta også da, så kan det være en beroligende greie å høre at jenter synes det er veldig attraktivt når en gutt viser følelser. Hvis jeg sitter og snakker med en kjæreste om at jeg vil gjøre det, ikke slutt da, men at jeg tar opp et sårt tema for eksempel, og han sitter der og stone face, så tenker jeg at du bryr deg ikke, fuck deg på en måte. Men hvis man blir litt blank i øya og gråter litt, så blir man nesten litt sånn betatt, hvertfall for min del. Det er jo ingenting som dropper en... Ja. Bikinilinje, en litt blanke øye. Og hvis en gutt gråter, uansett om du er en kompis eller en venninne, aldri shame han for å gjøre det. Fordi det er der vi setter vår egen standard. At hvis dere shamer en gutt som gråter, så tør ikke han å gråte igjen. Og det... Stakar, tenk at det faktisk skjer. Ja. Ok, cherry eller fersken? Unnskyld, hva da? Pupper eller rompe? Rumpe. Rumpe? Rumpe. Jeg føler de fleste gutter er mer rumpe enn pupper. Ja, men det henger sammen med beina. Og det er jeg så glad for, fordi her er det ingenting, her er det ingenting. Når begynner gutter å runke? Det var 11 måneder, tror jeg. Det er litt forskjellig, tror jeg. Ja, men jeg husker, jeg vet ikke om du hadde noen sånne erfaringer, men jeg husker jeg begynte å runke, da var jeg sånn 13 da, var jeg vel helt til starten. Ja, det var 13 da. Men
jeg runket et par måneder før jeg klarte å komme første gang. Ja, ja, ja. Fordi man skjønner kanskje ikke at det det som skjer om du fortsetter å runke. Nei, jeg holder liksom på i 10 minutter, men hva faen her skjer jo ikke da? På start så kan du bare holde på i det. Ja, ja, men du sitter bare og drar. Det ikke avslutning. Ja, for at det først det ingenting, og så plutselig blir du hard. Og så tenker du, ja, ja, og så det nesten som, du må lære deg hvordan det fungerer. Ja, ja. Og den gangen den første orgasmen kommer, satan. Krampetrekninger i hele kroppen. Har alle gutter forestilt seg hvordan det ville vært om de hadde en greie eller pult jentevennene sine? Ja. Det her også det ganske mange som spør om. Det helt sikkert. Ja, ja det tror jeg også. I hvert fall på starten, så det ikke sånn at du bare blir venner at den friendzone liksom bare det med en gang. Nei. Har dere sett for dere meg naken? Jeg har sett den naken. Har du sett meg naken? Det bare svar ja. Ja, ja, ja. jeg har forestilt meg dere naken. Men det det er ikke så rart med alle de bildene jeg sender deg. Du må ikke forestille deg, eller? Når du legger ut et sånt der vågalt bilde her på Instagram og sånn, så det klart at jeg tenker jo, hva hvis jeg hadde flyttet litt på... Stoppe litt før man snakker videre. Ja, akkurat det. Er det mye deiligere å bli sugt enn å ha sex? Du skal faen ikke kjimse en god avsugning, men at det bedre enn sex. Hvis hun veldig flink, så det helt på høyde. Ja. Jeg veldig svak for det. Jeg synes det sykt sexy å bli gått ned på. Mm. Bare se de jævla museflyttene der, bare... Hvordan har du liksom privaten nedi trusa? Hvordan ligger den? Litt til venstre. Hvis du får benneren, når du ikke skal få benneren, så ofte du har hatt hjemmen opp under belten. For du har ikke lyst til å ligge nedover benet. Det er du ikke inn på. Da blir det man-pussy. Det synes jeg veldig gøy når gutter tar pikken mellom beina og gjør sånn. Hva synes dere om jenter som høyere enn dere selv? Det er et veldig godt spørsmål, fordi at jeg vil si at jeg ikke hadde brydd meg sånn forholdsmessig. Altså, hvis jeg skal møte noen, date noen, whatever, jeg bryr meg absolutt ingenting. Det kommer jo an på da, hvis det er sånn lavere, greit, samme høyde, greit, bittelitt høyere, også greit. Men det er klart hvis det er sånn veldig stor forskjell. 20 centimeter. For eksempel. Ja, men det der kommer jo av, også steinalderen. Det der med at jenter skal bli passet på, de skal være mindre, de skal være svakere. Det er så teit. Ja, men jeg merker det med meg selv. Men jeg også er sånn... Jeg ligger litt tilbake. Ja, jeg kunne aldri date en fyr som var lavere enn meg, rett og slett fordi at jeg tenner på å bli passet på, eller at han sterkere, barskere. Jeg tenner på det, på en måte. Det min greie. Muskelmessig så har ikke det noe å si for meg. Bare de høyere. Ja. Så gjør det noe om du drittynn, for eksempel. Hvordan tror dere det å ha mensen? Hvordan tror dere føles av mensen? Vet du hva dere sier, så sier du at det helt for jævlig. Ja, for noen det. Hvis jeg skal se for meg som en gutt da, hvordan det av mensen, jeg føler som det en fast feber som kommer i gang i måneden. Bare smerter og helvete. Det kan kjennes litt ut som at man har skikkelig diarré frem på magen her nederst. Ja, sånn med smerten og... Ja, det kjennes litt ut som en sånn influensa- eller betennelsesfølelse nederst i magen. Og så kjennes det ut som du har drittreningsverk nederst i ryggen. At det sånn, uansett hvordan du sitter, ligger, står, så gjør det vondt, liksom. Ja. Og for mange jenter så det at de må ta fri fra jobben, liksom, fordi det så jævlig. Hvordan kjennes en fitte ut, liksom, når man puler? Vent da, nå har ikke jeg... Hvis jeg skal gå tilbake til American Pie, det varm eplepai. Ja. Det jo innsiden av Pandoras eske, da. Det jo silken omfavner der. Ja, det jo... Det helt nydelig. Det jo the gates of heaven. Ja, men hva kjennes ut? Det varmt? Det er så varmt og mykt. Ja. Mykt? Åh, Gud. Nei, men jeg tenker at vi avslutter videoen her. Nå har vi filmet faktisk... Takk for at vi fikk være med deg. Det var veldig gøy. Jeg lærte veldig mye. Veldig positivt. Ja. Så husk å følge dem på sosiale medier. Ja, men takk for at dere så på, og legge igjen en like og en comment.